Babyen fortsetter å trene pusten sin og tisser i fostervannet. Han eller hun kan nå gripe ordentlig, selv om det ikke er mye å gripe fatt i annet enn navlestrengen. Du kan føle hvordan hodet presser mot bekkenet og begrenser din bevegelighet. Det kan være vanskelig å komme ut av sengen eller opp av sofaen. Prøv å snu deg til den ene siden, sett deg deretter opp eller reis deg opp. Hvis du har en kriblende følelse i bena og bekkenområdet, er det fordi barnets hode presser på nervene i bekkenpartiet. Selv om du sikkert lengter veldig etter å få møte barnet ditt, så prøv å nyte de siste dagene du har mulighet til å være for deg selv. Kos deg med partneren din. Det kan bli vanskelig for dere å finne tid til det etter fødselen. Du trenger ikke være redd for om du kan merke at fødselen er i gang. Når de virkelige riene starter, er du ikke i tvil. Fødselsrier starter vanligvis fra livmorens overside og flytter seg deretter over til rygg og bekken. Riene blir sterkere, kommer hyppigere, og det lindrer ikke å endre kroppsstilling. Hvis du fremdeles føler deg usikker, bør du rådføre deg med lege eller jordmor.